Sånn, og der er den på? Nei. Jo, der tror jeg den er på. Ja, men hallo, velkommen alle sammen til dette frokostseminaret i regi av Internasjonal politikk og Cappelen Damm Akademisk. Mitt navn er Marte Eriksson Ryste, og jeg skal bare si noe kort på vegne av forlaget først, før jeg gir ordet videre til morgens ordstyrer, Hans-Jørgen Gåsmyr, og panelet. Så aller først, dette arrangementet både strømmes og tas opp, så vet dere det. Hvis det skulle bli nødvendig med evakuering, så er, skal vi se, skal jeg bare gjøre sånn, rutene ut til høyre her, og de to inngangene bak som dere kom inn. Hvis noen må på toalettet, så er det rundt kaffebaren til venstre, ned gjennom et kantinelokale og helt innerst. Så vet dere det. Og hvis man må evakuere mens man er på toalettet, så er det utgang bak der. All informasjon. Og så litt om tidsskriftet og arrangementet i dag. Internasjonal politikk eies av NUPI og utgis av Cappelen Damm Akademisk. Det publiseres med åpen tilgang, og det vil si at dere kan gå rett inn på artiklene, lese dem og dele dem, og laste dem ned hvis dere vil det. Og i dag, dagens tema, det er, nå skal jeg bare si det helt riktig, Nordens forskningssamarbeid med autoritære land. Og det er lansering av den siste fokusspalten til internasjonal politikk, som har navnet Norden og utfordrende kunnskapsrelasjoner. Vi vil holde på i overkant av en time, og til slutt så blir det anledning til å stille spørsmål fra salen, hvis noen har noe de har lyst til å spørre om. Og med det så vil jeg egentlig takke for meg og gi ordet videre til morgens ordstyrer, Hans-Jørgen Gåsmyr. Han er seniorforsker ved NUPI. Han har blant annet jobbet for FN i Beijing, og han har kinesisk politikk som et av sine hovedforskningsområder. Han skal begynne med å gi en kort innledning, og så vil han introdusere panelet etter hvert. Vær så god. Tusen takk, og god morgen alle sammen. Takk til forlaget, og takk til tidsskriftet Internasjonal politikk for å slippe oss inn i varmen eller ut i kulden. Det er jo kaldt ute i dag. Og artig at dere har tatt turen her, og alle som hører på oss digitalt eller i opptak i etterkant. Og for å starte med en dårlig vits, så hva sa norsken og svensken og dansken, og i det tilfellet her også finsken, når de møttes på seminar og innså at verden endret seg fort, og betingelsene for å forske sammen med land som ligger utenfor våre sikkerhetspolitiske allianser endrer seg? Jo, da bestemmer vi oss for å forske på oss selv og på hverandre. Så det har vi gjort, og det er bakgrunnen for at vi sitter her i et sånn lite nettverk som vi har laget med støtte fra Nordforsk, hvor vi har litt ulike aktiviteter, og hvor ikke minst denne felles publikasjonen som vi nå har gitt ut er en del av det. Og så er jo tematikken egentlig noe vi står og går i, og som endrer seg ganske markant. Jeg regner med mange som hører på i dag er opptatt av hvordan forskning og kunnskap er veldig internasjonal, krysser grenser, talenter, og de beste forskerne finnes på en måte uavhengig av kulturer eller politiske styresett, og vi har vært veldig vant til å forholde oss til de beste forskningsmiljøene i verden, når vi liksom er ute og jakter etter partnere. Men vi er midt oppe i en ganske tydelig dreining som vi ser i mange land rundt oss, og også i våre egne land, hvor nasjonal sikkerhet og også det som blir regnet som en større oppmerksomhet for å verne om liberale verdier som akademisk frihet, på en måte blir skjerpet. Sånn at det strammer seg til på noen vis i forhold til hvordan vi
ska tänka när vi tänker samarbete och vem det är mer och mindre kurant och samarbeta med. Och där är det huvudsakligen liksom tre typer ändringar vi har lagt vekt på som vi fortsatt på för all del pågår i världen och det ena är ju att tyngdepunkten när det gäller vår kunskapen och den också den mest teknologiska och högteknologiska kunskapen skapas tyngdepunkten hvor på en måte den ligger är i ändring och den är ganska betydlig att de dominerande västliga eller liberaldemokratiska länderna sin dominans är betydligt svekka och att du har andra land med helt andra politiska styresätt som verkligen växer som kunskapsnationer. Och Kina där är i en särklasse som den desidert största kunskapsnationen vi har runt oss idag. Ryssland var också i växt i många år men har haft en ganska betydlig reduktion på sin på något sätt tilstedeværelse internasjonal forskning etter invasjonen både i 2014 og nå fullskala invasjon i 2022. Og India og andre land med også mindre demokratiske styresett er virkelig i vekst. Og så er det andre punktet som er at også en del av de landene her går i en også markant mer autoritær retning, at de ikke utvikler seg sånn som mange lenge hadde hoppet eller regnet med, at på en måte verden skulle styres mot en mer sånn demokratisk omforent enighet. Og både det tyngdepunktet, skiftet i det, og at enkelte land blir stadig mer autoritære, nører også opp under selvfølgelig større geopolitiske spenninger, en konkurranse som ligger der, men også en rivalisering, kan du si, som også går på hvilke krefter som skal dominere. Og det gjør at vi ser i stort sett alle liberaldemokratiske land, både i de nordiske som vi studerer her, men ikke minst i USA og USA sine allierte og innad i NATO og EU, at oppmerksomheten også på hvordan forskning og forskningsmiljø eller kunnskapsmiljø kan brukes eller misbrukes, om det er til etterretningsformål eller påvirkningsarbeid, eller om det er på en måte fientlig eller ulovlig tilrøving eller anskaffelse av teknologi eller kunskap som vi ønsker å holde for oss selv. Og det er da bakgrunnen for at vi forsker på det temaet her, både fordi det angår oss selv, og fordi det også selvfølgelig speiler hvordan verden utvikler seg på et område som lenge har vært veldig, kan du si, preget av særdeles liberale og åpne tradisjoner som akademia på en måte representerer. Og så er de nordiske landene spennende å diskutere i den sammenhengen her, for de er veldig like på mange vis. De er kunnskapsintensive, de er velstående, de er relativt små. Og internasjonalisering av forskning og kunnskap er helt avgjørende for at de nordiske landene skal kunne lede på noen av de kunnskapsfeltene som vi snakker om. Samtidig så er vi litt forskjellige, og jo mer vi studerer oss selv, jo mer opptatt blir vi av de forskjellene. Vi har hatt en ulik tilnærming til og har en ulik tilnærming til EU. Har i mange år hatt en ulik på en måte tilknytning til NATO. Nå er jo den endret med at alle de nordiske landene kommer med. Og har hatt en viss ulikhet når det gjelder tilnærmingen både til Kina som samarbeids- og kunnskapsnasjon, og ikke minst til Russland, hvor også noen av landene våre grenser til. Så det vi har funnet av likheter som vi skal snakke litt mer om, er jo at det pågår et betydelig arbeid i alle de nordiske landene for å både skjerpe og spisse oppmerksomheten til de risikoene eller truslene som forskningsmiljøet kan være befengt med når det gjelder sine internasjonale samarbeid. Og det hører vi stadig sterkere, både fra ulike myndighetshold og regjeringshold, men ikke minst fra sikkerhetstjenestene til de ulike landene som spisser ordlyden år for år, spesielt knyttet til Russland, Kina og Iran, og i noen sammenhenger også, i alle fall i Norge, til Pakistan, da, som aktive på de her arenene, som gjør at forskning og kunnskapsmiljø kan bli mer utsatt.
Og det skjer på nasjonale nivå, og så skjer det selvfølgelig også en økt, et betydelig arbeid innad i EU, som går på også under denne paraplyen av økonomisk sikkerhet og risikoreduksjon, og selvfølgelig også innad i NATO, hvor oppmerksomheten knyttet til hvordan forskning også bør strategisk på en måte prioriteres innenfor noen faglige områder, men også vernes eller beskyttes. Så i de fem artiklene som vi har gitt ut, har vi litt sånn ulik også bruk av teori, og vi skal ikke snakke så mye om teori i dag, men det er liksom to sånne knagger som vi har lagt vekt på. Det ene er geopolitikkens betydning, at vi er litt sånn borte fra en verden som utvikler seg i en sånn stadig mer globaliserende trend, til oss at flere på en måte politikkområder, også forskning og kunnskap, også blir mer preget av grenser og nasjonal kontroll og geopolitisk, kan du si, konkurranse. Og så er det en annen retning som vi på norsk har det fine begrepet sikkerhetisering, som jeg tror nesten er inne i den norske ordboka, eller på veien, som også er en beskrivelse av, eller en sånn type forklaring på, når politikkområder som lenge har vært lite opptatt av sikring eller sikkerhet, blir på en måte mer dratt inn i en, både en diskusjon, men også en politikk hvor hvor de grepene rundt vern og beskyttelse blir sterkere. Så i den innledningen som jeg har skrevet, da, så har jeg også brukt et begrep som jeg har kalt beskyttelsesprioritering, hvor både nasjonal sikkerhet og de her liberale verdiene som vi holder så høyt skal beskyttes. Og det er selvfølgelig et helt sånn grunnleggende dilemma at vi skal innenfor akademia og forskningsmiljøene beskytte akademisk frihet og beskytte liberale verdier ved å innføre, kan du si, strengere, på noen områder strengere regler eller strengere betingelser. Så mer kontroll for å beskytte frihet, kan du si. Og det er selvfølgelig preget av det verdenlige vi lever i, og helt, kan du si, nødvendig og legitimt på veldig mange vis, men utfordrer også en del tradisjoner og også en del samarbeidsrelasjoner. Sånn at det er på en måte bakteppet for at vi forsker på det, og at vi synes det er spennende også å se det i et nordisk, kan du si, perspektiv, nettopp fordi de ulike landene da representerer også litt forskjeller. Så uten å si så mye mer om det, så tenkte jeg bare å introdusere de som sitter her, som det er minst like viktig å høre fra som å høre meg prate i hvert fall. Og før jeg sier det, så kan jeg også nevne to av de bidragsyterne i, utgaven som ikke er her, og det er Gunnar Sivertsen fra Nordisk institutt for studier av innovasjon, forskning og utdanning her i Oslo, som har skrevet et kapittel eller en artikkel om relasjoner, spesielt knyttet til de nordiske landene og Russland og Kina, men også en del andre land der, knyttet til publikasjoner. Og en del belyser en del trender og utviklingstrekk, og så er det Merke Sirkinen fra Aleksanteri-instituttet ved Helsingfors-universitetet, som har skrevet kapitlet om Finland. Men så, til de som er her, så er det Stine Håkonsson, som er fra Copenhagen Business School. Hun er også leder den, eller koordinerer den samfunnsvitenskapelige delen av det som kalles Sino-Danish Center for Education and Research i Beijing, et ganske stort og omfattende sånn forskningssamarbeid mellom Kina og Danmark, som er også litt sånn spennende å se i lys av at Danmark nok er det landet blant de nordiske som har lagt, vil jeg påstå, i hvert fall mest politisk prestisje i å bygge en sånn sterk forskningsrelasjon, og også ha et mer sånn overordnet strategisk partnerskap med Kina, hvis vi ser noen år tilbake. Nå, de senere årene er nok likhetene med de andre nordiske landene større. Og så er det Tommy Sjø, som er fra Lund Universitetet, og også jobber ved Stiftelsen for internasjonalisering av høyere utbildning og forskning, og som har i regi av sine ulike roller også jobbet med temaet ganske lenge.
Også står da i bresjen for det som har vært, kan du si, fra en del svenske institusjoner som var ganske tidlig på banen med å lage nasjonale, nei, retningslinjer for ansvarlig internasjonalt samarbeid. Og så er det min gode kollega og partner in crime, Kristin Fjesta, som er seniorforsker og gruppeleder for den gruppa jeg også forsker i ved NUPI, som har skrevet kapitlet om Norge. Så da tenkte jeg å gå ikke rett på sak, for der har vi jo allerede, men fortsette samtalen. Og jeg hadde på papiret mitt tenkt å si litt en del om de ulikhetene i de ulike landene, men i og med at jeg innså at dere allerede sitter her, så kan vi jo heller oppfordre dere til å si litt om liksom, hvert deres landkapittel, da. Og kanskje peke på det dere synes var spennende å se og lese ut av deres land sammenlignet med de andre. Og så har vi lovet, og jeg har i hvert fall prøvd å snakke veldig tydelig, ikke så sakte, fordi vi snakker på skandinavisk, og det liker vi veldig godt. Vær så god. Takk. Ja, men ja, jeg har skrevet sammen med Mai Garsten, min kollega, kapitlet eller paper omkring Danmark og de danske videnskabsrelationer med ikke-allierede nationer, og hvordan at det er blevet institutionaliseret og ændret igennem de sidste 5-7 år, er der sket nogle meget store skift fra at være et system, der er baseret meget på internationalisering og ligger meget vægt på internationale samarbejder som det vigtige i forhold til vores akademiske udvikling og positionen som en vidensøkonomi. Så er der siden 2018 sket nogle meget store skift i retorikken. Først i de danske efterretningstjenester, i politiets efterretningstjenester, forsvarets efterretningstjenester. Og det så ligesom flyttet sig ind i det politiske rum, og derfra videre ind i universiteterne, hvor vi har fået nogle meget tydelige guidelines nu omkring internationalisering og forskningssamarbejder med ikke-allierede nationer. Og der er ikke nogen benævnelse af særlige lande, men altså, eller der er ikke nogen særlig politik på særlige lande, men Kina bliver nævnt mange gange i den her rapport. Og det skyldes nok blandt andet, at der er en meget stærk, som Hans også sagde, at en meget stærk relation forskningsmæssigt mellem Danmark og Kina. Vi har siden 2008 haft det her Sino-Danish Center, hvor vi har bygget dobbeltgrader op på kandidatniveau, men også mange dobbeltindskrevne PhD-kandidater, som har lavet et meget stærkt forskningsnetværk mellem danske universitetsforskere og kinesiske. Og nu står vi så i en anden situation, hvor at vi der stadigvæk er et ønske om at bevare de her netværk og relationer, men samtidig en sikkerhedsliggørelse af relationerne. Så det vi har lagt vægt på i vores paper her, er den her strategiske tvetydighed, tror jeg vi kalder det, at der ligesom er en balancering imellem den her lukkethed eller dekobling, og så det her behov for at bevare vores netværk i Kina især. Der er ikke så meget forskningssamarbejde mellem Danmark og Rusland, og det er helt lukket ned nu. Det er sket meget hurtigt. Det er sket nærmest under coronaepidemien, hvor der også var en naturlig nedlukning af mange af de her forskningssamarbejder. Og så er vi kommet ud et andet sted, hvor at der lige nu handler meget om at finde ud af, hvis ansvar er det, når ting går galt. Hvordan finder vi de rigtige balancer? Hvordan får vi bygget kompetencer op, både i forskerne, i universiteterne og i hele Danmarks system, i forhold til at kunne manøvrere i det her. Fordi der er stadigvæk meget stor
fokus på vigtigheden af også at samarbejde globalt, især når man kigger på de her globale udfordringer, vi står med. Så det er sådan en tvetydighed, en ambivalent situation, vi står i lige nu i Danmark, med forskere, der stadigvæk virkelig gerne vil bevare deres netværk, men selvfølgelig ikke gøre noget, der kan skade Danmark eller Norden eller vores alliancer i øvrigt. Tak. Ja. Sverige? Så jeg har jo arbetat med det her i nu 6 år. Hur internationellt samarbetet kan se ut i den här kontexten vi befinner oss idag. Och det har hänt väldigt mycket under de här 6 åren. Och jag brukar väl säga så här att Sverige brukar väl antingen vara först eller sist. Och jag tror det här är väl en kombination utav det. Så precis, jag ska förklara innehållet här också. Men 2018 så började jag arbeta med att, som jag var då Kinaansvarig på Stint då, och vi hade det största bilaterala programmet då med en kinesisk aktör inom forskning och vissa utbildningssamarbeten också. Och där så var vi, och det här var egentligen inte det enda programmet där vi såg de här utmaningarna där det handlar inte bara om att på något sätt utvärdera den vetenskapliga kvaliteten, utan vi måste också titta till kontexterna som den här forskningen utförs. Va? Och det fanns vissa saker som vi på Stint tyckte att det här bör vi agera på. Och det kan vara till exempel olikheter i lagstiftning, det är olikheter då även i hur folk hanterar etiska dilemman och utmaningar med mer. Men vi hade liksom inte de riktlinjerna. Det var, vi tittar på vetenskaplig kvalitet. Det som är utöver det, det är inte vår roll som finansiär. Och som en forskare så finns ju ett enormt, ska vi säga, ett ganska brett handlingsutrymme då. Hur man tolkar vad som är lämpligt eller inte. Så att det var egentligen startpunkten för att ta fram någonting som vi då sen kallade för ansvarsfull internationalisering. Så att det var väl egentligen, skulle jag säga, ett av de första exemplen som jag ser, försöker på något sätt sätta ett ord på vad det är för någonting. Sen så har det gått några år då, fram till nu då svenska myndigheter och regeringen också har tagit beslut om att nu ska det komma nationella riktlinjer om ansvarsfull internationalisering. Så att det där jag menar med, vi var först men också sist, va? Eftersom under tiden här så är både Norge och Danmark också kommit ut med rättningslinjer innan den svenska. Men jag tror också att det säger någonting om de olika kontexter som vi befinner oss i. Jag tror det är ganska viktigt att vi är väldigt, väldigt lika de nordiska länderna, men samtidigt är vi väldigt olika också hur relationen ser ut mellan stat och universiteten. Va? Och det är varför jag säger då att Sverige antingen först eller sist betyder inte, det är inte en värdering i vad som är bättre eller sämre. Va? Det är bara att vi arbetar i väldigt olika kontexter. Och om vi pratar om relationer mellan stat och universitet så har ju Danmark en mer direkt koppling än man har i Sverige. Så att det, utbildningsdepartementet i Sverige har hållit sig lite på avstånd och det är en del av den svenska kontexten att det är så det ser ut. Men samtidigt så har ju också sektorn kunnat ta tag i det på ett annat sätt. Va? Så att det här, just det här med termen ansvars- och internationalisering och anammandet av det kom ju väldigt tidigt. Sen har utmaningen hela tiden varit det att vad är det för innehåll som vi måste fylla det med? Va? Så att det är inte bara att säga att man är ansvarsfull eller vill vara ansvarsfull, utan det måste också finnas konkreta praktiker och metoder och så vidare som på något sätt växer fram. Och då har Sverige då kommit i alla fall till den punkten där att ja, men nu måste vi faktiskt på något sätt ta tag i de här frågorna med nationella riktlinjer men också med nationell stödstruktur. Så att det är de här 6 åren i stort sett. Nu är det ganska mycket som jag inte har pratat om i mitten här, men jag tänker det kanske vi kommer göra under det här samtalet. Du ska absolut prata om mitten, men först om Norge. Ja.
Tommy sier jo at Sverige er først og sist på en måte samtidig, så kan man kanskje si at Norge har plassert seg litt sånn trygt i andre halvdel. Jeg tenker at det er kanskje tre ting som vi trekker frem fra vår artikkel, og det ene er jo dette arbeidet med de nasjonale retningslinjene i Norge, hvor Norge jo på ingen måte var veldig tidlig ute, men hvor jeg tror man har hatt en ganske grundig og bred prosess, hvor man har også trukket på og sett på og brukt mye tid på å lære av de landene som da var først, inkludert Sverige, men også andre europeiske land spesielt, og EU. Så de retningslinjene kom jo i august 2023, og jeg tenker at de har vært på en måte gjennom mange runder, og sektoren har blitt hørt og sånn, og da har det resultert i ganske generelle veiledende retningslinjer da, som på en måte dekker veldig bredt mange aspekter av internasjonalt samarbeid. Og det tror jeg var, det tror jeg har vært veldig, en veldig nyttig prosess. Også vi hadde jo en spørreundersøkelse i 2022, Hans og jeg, hvor vi spurte forskere som jobber med panoramalandene om etiske og sikkerhetsmessige problemstillinger, og da er det jo ikke sånn at disse problemstillingene kun knytter seg til autoritære stater. Så jeg tror at det, på en måte, det å komme ut med generelle retningslinjer som ikke er rettet mot bestemte land, da, har vært en god måte for sektoren å bli mer bevisst på disse problemstillingene. Så tror jeg samtidig at de retningslinjene kanskje ikke er så hjelpsomme i på en måte, de mer sånn vanskelige problemstillingene og de virkelige dilemmaene som mange forskere nå står i. Det kan vi kanskje komme litt tilbake til senere. En annen punkt nummer to er jo kanskje dette med eksportkontrollforskriften i Norge. Og der skiller vi oss jo litt fra Sverige og Danmark fordi vi ikke er medlem av EU og dermed på en måte har et arbeid med å revidere det regelverket. Det har jo pågått siden 2021. Og de endringene ble først sendt på høring våren 2022, og møtte da veldig stor motbør fra akademia spesielt, fordi at de ønsket å skjerpe det regelverket såpass mye at alle former for kunnskapsoverføring da ville bli lisenspliktig. Da. Så det tenker jeg også er en spesiell på en måte, prosess i Norge som fortsatt pågår, og hvor vi faktisk fortsatt ikke har en endret eksportkontrollforskrift. Det vi nå vet er at det skal etableres et direktorat for eksportkontroll og sanksjoner fra 1. januar neste år. Og det tredje som jeg tror er viktig å trekke frem også fordi at eller fordi vår finske kollega ikke er her, er jo på en måte det at Norge og Finland da, ut av de fire landene som vi dekker i dette spesialnummeret, har jo en helt annen relasjon til Russland, har hatt en helt annen relasjon til Russland gjennom mange år enn det Sverige og Danmark har. Så jeg tenker jo at det forskningssamarbeidet forskningssamarbeid har vært viktig for både finsk-russiske og norsk-russiske relasjoner. Og nå har jo alt institusjonelt samarbeid blitt frosset etter februar 2022. Men samtidig så er det interessante forskjeller mellom Finland og Norge der på hva man har gjort når det kommer til forskersamarbeidet som sådan, hvor man i Norge og fremdeles i dag, myndighetene er veldig klare på at de ønsker at forskerne skal, i den grad det er mulig, fortsette sitt samarbeid. Mens i Finland har man i hvert fall på noen institusjoner vært mye strengere og lagt ganske klare begrensninger da, på finske forskeres videre kontakt og samarbeid med russiske forskere. Så vi kan jo komme tilbake til noen av de tingene også etter hvert i samtalen. Mm. Ja, jeg tenkte bare for å klargjøre litt, for de som kanskje ikke følger deg like tett som vi gjør, så er det spesielt sånn tre sånn grep som land har tatt i bruk for å bedre da, kan du si, styringen med forskning. Og det ene er, som Kristin forteller om her, eksportkontroll. Som EU har sin eksportkontroll, som Norge også i stor grad er en del av, men vi også har et sterkere vekt på den nasjonale, fordi vi ikke er medlem, som er til revidering. Men også andre lover vil jeg trekke fram, sikkerhetslover og andre også lover som stiller større forventninger til institusjoner som driver med forskning. Og så er det de her retningslinjene som vi har snakket om, som har blitt en ganske stor sånn, satsning egentlig alle de nordiske, eller de landene som er her i hvert fall. De finske litt annerledes, fordi de
har en spesiell innretning mot Kina. Det har ikke de andre landene. Og som Tommy sa, at Sverige var først, kan du si, på, med institusjoner som laget tydelige retningslinjer, som på en måte var spikret opp og synlige. Men de nasjonale kom sist. Og så er det tredje som er viktig å merke seg, at de trusselvurderingene og arbeidsoppgavene til sikkerhetsmyndighetene og sikkerhetstjenestene blir stadig mer fremtredende. Fordi de også selvfølgelig blir brukt som rettesnorer og veiledning for institusjoner og forskningsmiljø. Og den økte aktiviteten til sikkerhetstjenestene speiler selvfølgelig også økt aktivitet som de ser knyttet til de landene vi snakker om. Så det er ikke sånn at det kommer fra blå himmel i hvert fall. Men sånn som dere da opplever fra deres land og i vårt tilfelle våre land, hvem er de på en måte mest aktive i forhold til å prege de endringene som skjer på det ene siden, og den andre siden kan du si de som også jobber for å opprettholde fortsatt en størst mulig grad av internasjonalt samarbeid, også med forskere og forskningsmiljø i autoritære land, da, som er utenfor de sikkerhetspolitiske alliansene våre. Hvem er de aktive? Ja, altså i hvert fall i den danske kontekst, der har det meget været efterretningstjenesterne, der har startet det, som jeg sagde før, at det er kommet foldere ud på universiteterne, der hedder Er din forskning i fare, som nævner forskellige eksempler, tænkte eksempler på misbrug af forskningssamarbejder udefra. Der er også senest efter de her URIS-guidelines, som udkom for nogle år siden, som er universiteternes fælles guidelines i forhold til internationalt samarbejde, så er der nok måske ikke, de har i sig selv ikke gjort så meget for forskningssamarbejdet, så politiets efterretningstjeneste har faktisk været ude at lave kampagner her i de sidste års tid, hvor de har sat plakater op og delt forskellige merchandise ud til forskere, krus og sådan noget omkring, at passer du nok på din forskning, og kan din forskning bidrage til fjendtlige staters våbenudvikling osv. Så der har, på en eller anden måde har der været en lidt forsinket aktivitet på forskerniveauet, men lidt mere pres på fra efterretningstjenesterne. Tommy, kan du snakke ekstra høyt? Skal jeg helle vann til oss mens du... Ja. Okay. Vil du ha det enkle svaret, eller det mer kompliserade svaret? Det er i midten. I midten, ja. Jeg tror man får utgå først og fremst fra at samarbeten sker mellan forskare. Sen så finns det självklart forskning som framförallt är finansierad på nationell nivå. Så vad är då som på något sätt komplicerar saken här då? Jo, men det är självklart att det kommer skapas olika sätt att hantera samarbeten mellan forskare. Och det är ju en del utav vår värld att det finns den friheten då, att välja sin partner, vad man vill göra och så vidare. Och det är någonting som respekteras, som bör och ska respekteras. Sen så är det ju tydligt att nu finns det också nationella intressen som på ett sätt framhävs mycket tydligare. Och Sverige har ju gått med i NATO nu, men även innan dess va, så har det ju... Det kommer ju påverka lite att Sverige går med i NATO eller gått med i NATO. Men även tidigare så har det ju påpekats att det är saker som försvinner ut i vårt land, i alla våra länder. Och det finns ingen tydlighet vad det är för någonting. Varför de här, det som skapas, det som försvinner, är ju det som också har samskapats mellan forskare. Så då blir problematiken här, var sätter man gränsen någonstans och vad som är tillhör vår sektor och egentligen våra universitet i det här landet så att säga. Och kan man sätta den tidpunkten också när det här är vårt och att det inte ska ut eller det måste skyddas och så vidare. Så att det är sådana här frågor som jag tror ingen äger egentligen. Vi har inget tydligt svar på det.
Men vi vet, vi kan identifiera vilka som finansieras utav våra forskningsfinansiärer. Det kan vi göra. Och vi kan även räkna på publikationer och patent med mer. Och där så finns det ju data självklart på nationell data, hur det ser ut. Och då går man till den datan och då är det självklart, då ser vi att myndigheter har ju självklart, och regeringar har ju självklart större roll där, va? Så där ser vi också en försök till ökad tydlighet och att se till att saker då inte försvinner. Men samtidigt är det inte så bra, tycker jag, i något av våra länder egentligen att hantera den här frågan kring. Men vad är det då som har skapats på grund av att vi har haft de här samarbetena? Och där tror jag att där finns det ingen som tar riktigt ansvar för att hantera vad problemet är och vad utmaningen och hur man skulle kunna hantera det. Kristin, tar du ansvaret? Ja, jag tror att i Norge i hvert fall så har det jo veldig lenge vært sånn at kunnskapsmyndighetene har jobbet veldig aktivt for internasjonalisering, som Stine også var inne på i Danmark. Og jeg tror man ser en ganske parallell utvikling som den i Danmark, med at på en måte sikkerhetsmyndighetene og sikkerhetssektoren i mye større grad ordlegger og vektlegger da, på en måte, de truslene som kommer mot akademia og vitenskapelig samarbeid. Først og fremst, og at det skjer liksom gradvis fra midten av 2000-tallet, men liksom sakte men sikkert, og også i takt med at på en måte, disse årlige åpne trusselvurderingene blir de blir lengre og lengre, de blir mer og mer beskrivende, de blir mer, altså mer detaljerte, tydeligere på hvordan de omtaler truslene. Da. Og det er jo deres jobb å peke på de truslene og på en måte gjøre samfunnet og sektoren oppmerksom på det. Og så tenker jeg samtidig at kunnskapsmyndighetene i Norge har vært ganske viktige eller opptatt av å på en måte gjøre et ordentlig arbeid for å finne ut hvordan vi skal håndtere de truslene, og holdt på da at det fortsatt er internasjonalt samarbeid som gjelder, og det gjør de jo fortsatt i dag også. Og vi har jo en panoramastrategi som er fra 2021, og som skal gå frem til 2027, hvor også samarbeid med disse landene nevnes. Så jeg tenker jo altså at de følger jo fortsatt opp ganske tett, da, både dette direktoratet for høyere kompetanse og kunnskapsdepartementet når det kommer til liksom hva som skjer med retningslinjene. Så nå gjøres det jo på en måte studier av hvordan de brukes og hvor nyttige de er. Så ser man, prøver man å komme vekk fra det veldig generelle, tror jeg, og på en måte snakke om en bred trussel som treffer alle samarbeid, alle typer samarbeid innenfor alle fagdisipliner og akademiske områder, til å på en måte klare å komme til en mer spissa vurdering, hvilke forskningssamarbeid er det vi skal revurdere, hvor er det vi må beskytte oss mer, på hvilke fagfelt og så videre. Så jeg tenker jo at både sikkerhetsmyndigheten og kunnskapsmyndigheten, og selvfølgelig også kunnskapsinstitusjonene, da, som jeg vil si har vært veldig aktive i både mer sånne interne aktiviteter, som disse rundebordene for samarbeid med Kina, som vel også har pågått siden 2018, men også da ute i den offentlige debatten og gjennom å på en måte svare på høringer og delta i liksom ordskiftet. Ja, kan du også nevne bare at Norge for et par uker siden fornyet eller oppgraderte forsknings- eller avtalen om forskning med Kina. Et ganske tydelig politisk signal om at Kina fortsatt skal være et viktig samarbeidsland, men selvfølgelig i konteksten av at det også innføres flere, eller gjøres flere grep for å også skjerpe årvåkenheten og ansvarliggjøringen av de som jobber med aktiv forskning. Men hvis vi går til Danmark og Sverige da, og du kan jo komme og supplere igjen, Kristin, hva er signalene? Skal vi samarbeide med de her autoritære, vanskelige landene, og hvorfor? Eller skal vi slutte med det? Det er jo meget store spørgsmål, du stiller her om morgenen. Altså, hvis man kigger på
altså fra et geografisk perspektiv på, hvor kommer ny viden fra i dag i verden, så har du, som du sagde tidligere, jo set et skift i tyngdepunktet, der er rykket mod øst, og det er jo også en af grundene til, at det her er blevet et hot topic for os alle sammen, det er, at Kina og kinesiske universiteter er rykket op i helt op i toppen af verdens forskningsproduktion og i forhold til sådan de her fremtidige teknologier, så sidder kinesiske forskere ofte med i projekter, og de er virkelig dygtige, så det vil være virkelig strategisk problematisk, tror jeg, for nordiske lande eller for resten af verden at afkoble fra et sted, der er så dynamisk, og hvor der bliver investeret så meget i forskning og udvikling, og også hvor infrastrukturen, altså nogle af de forskere, vi har været ude og interviewe i forbindelse med vores projekt i Danmark, de vil jo rigtig gerne samarbejde med de her laboratorier, der har det bedste udstyr, de har de bedste forudsætninger for at lave god forskning inden for nogle meget centrale områder. Så problematikken ligger mere i den der med at definere, hvad er det, vi kan samarbejde om helt sikkert? Hvad er det, vi helt sikkert ikke skal samarbejde omkring? Alt det her dual use, er det noget, der kan bruges i våbenindustrien, i andre lidt farlige områder? Og hvor er det, at vi ligesom skal fokusere den forskning, vi er? Og hvordan får vi klædt forskerne på til at operere i det? Det er jo ikke alle, der laver samarbejde med kinesiske eller russiske forskere, der har en PhD i geopolitik. Hvordan får vi ligesom afmystificeret det og bygget en kompetence op eller et sted op, hvor de kan gå hen og få hjælp? Så jeg kan ikke se nogen... der er ikke nogen retning væk fra at samarbejde omkring forskning, men helt klart er vi et sted, hvor at alle lande famler lidt for at finde nogle systemer, det kan gøres mere sikkert. Ja, hva opplever du, Tommy? Hva er de politiske offisielle signalene i Sverige? Mer, mindre, hva? Ja, det beror hvem du frågar inom politiken. Det er... Det finns ju två stycken, tycker jag, ganska motstridiga förklaringar till varför man inte eller ska göra det. Va? Och det har vi ju i alla våra länder. Och jag skulle säga att den första handlar ju om ett större geopolitiskt spel. Där vi ser världen som ett nollsummespel egentligen. Där någon kommer vinna, och när någon vinner så förlorar den andra. Och då finns det olika kanaler för huruvida den här konkurrensen kan se ut. Ett är ju självklart handel, en annan är ju då den akademiska sektorn. Och då vill man ju stänga av flödena. Eftersom om någon annan får relativt mer makt så kommer de att också få en större hegemonisk makt, va? I det här spelet. Nu pratar jag framförallt om spelet mellan Kina och USA till exempel. Så att om vi utgår från den, då ska man ju på något sätt... skär av. Det spelar ingen roll vilket ämne eller vilken det är kontexten som är problemet. Va? Det är just att det är två enheter här som konkurrerar med varandra. Och någon kommer då att hamna över den andra. Ja, om man utgår från den bilden, då är det väldigt svårt att säga att vi ska ha ett samarbete. Då bör man prata om decoupling. Sen har vi ju även den här andra diskursen då som handlar om de globala utmaningarna och vi måste samarbeta för det finns inget annat sätt och så vidare. Den är ganska bortkopplad från den här idag. Va? Men just där är ju kunskapen ganska elastisk. Det vill säga att samarbetar vi så kan den här kunskapen delas och skapa värde för alla som tar del av den. Va? Så det ser vi, så kunskapsbildning och värdet av kunskap och hur den fördelas ses på ett sätt här. Sen så ses den på ett mycket mer begränsat sätt här. Va? Så det är de två bilder du har och det hör vi ju hela tiden. Va? Att antingen så säger man det eller så säger man det. Nu är det här lite raljerande. Men det jag har försökt göra är hur flyttar vi diskussionen till någonstans i mitten där de här två kan integreras. Där det måste finnas en större granularitet i att
bara för sitt samarbete så förlorar vi inte om någon annan skulle få mer publikationer till exempel. Det är inte noll eller ett här. Utan det går ju fortfarande att också på något sätt skapa ett ökat värde. Och det är den här, återgår då till det här jag pratade om tidigare, att vi har haft få studier egentligen som tittar på det här med att forskare samarbetar med forskare och att det är det som skapar egentligen det. Så att det är ju egentligen projekten, det är ju egentligen samarbetet i sig själv som skapar ett värde för båda länder. Va? Sen så kan ju länder mer eller mindre utifrån sina olika kontexter och strategier, som i Kinas fall då är lite mer inbäddat i nationell strategi, kanske få mer ut av det. Det stämmer. Och hur hanterar vi det då i så fall? Att själva det underliggande utbytet är ju egentligen det som har liksom skapat värde för andra landet. Och då måste man flytta de här frågorna till någonstans där i mitten mellan de här två. Vad är gränssnitten? Och det är där de här termerna som de-risking kommer in. Va? Det handlar väldigt mycket om att mitigera risk. Vi måste också kunna förstå hur reciprocitet ser ut. Men då måste ju reciprociteten också identifieras utifrån de olika kontexterna som vi befinner oss i. Men vi pratar om IP och att patentera, så finns det väldigt mycket mer medel för att kunna patentera i Kina, och att det finns mycket starkare ofta samarbeten mellan forskare och företag, bedrifter. Vilket det ser inte så ut i Sverige, så att det går inte att jämföra patent rakt av. Varför har Kina så många patent och Sverige så få patent när det kommer till samma projekt? Va? Det är för att incitamentstrukturerna ser väldigt olika ut. Så att utifrån att flytta då frågeställningarna dit och se varför har vi inte reciprocitet, hur skulle vi kunna arbeta med den och ta upp de frågorna, va? Och gränsdragningarna och hur man i så fall mitigerar de här riskerna, så kommer vi alltid hamna i de här ytterkanterna. Vilket inte hjälper oss. Mm. Jag kan ju kanske lägga till ett punkt på varför i hvert fall något som jag tror blir trukket, eller något som blir trukket fram då som en begrundelse för varför vi också bör ha en form för kunskapssamarbete, är ju detta med att vi också har ett behov för kunskap om och insikt i vad som sker i disse landene, og det er jo spesielt da fra på en måte det samfunnsvitenskapelige og disiplinen og humaniora, at jeg tenker i hvert fall at med i Norge i dag etter innføringen av studieavgift, for eksempel fra studenter utenfor Europa, for studenter som kommer fra utenfor Europa, så, og med en stadig flere på en måte begrensninger da, på samarbeid også med land som er utenfor NATO eller utenfor EU og NATO, så vil vi jo på en måte også lukke oss mer og mer inne og få mindre og mindre kunnskap og innsikt i hva som skjer da, i verden som sådan, på en måte. Sånn at det er jo et viktig moment som i hvert fall bør med i diskusjonen og med i på en måte vurderingene rundt hvor man går. Mm. Vi har jo, som jeg nevnte, den norsk-kinesiske handlingsplanen er oppgradert. Vi i Norge har inngått en ny India-strategi, også med en betydelig satsning på forskning og kunnskapssamarbeid som øker. Russland, etter Russlands fullskala invasjon av Ukraina, er jo et land vi er del av, alle våre land har innført sterke sanksjoner knyttet til. Er det noen vindu igjen for å ha noen relasjoner til russiske forskere og forskningsmiljøer? I Norge er det jo fortsatt, som jeg nevnte helt på starten, en åpning for, og egentlig en på en måte oppmuntring til, å holde på forskersamarbeid i den grad det er mulig. Så det er jo det institusjonelle samarbeidet som er frosset. Men også der finnes det jo noen unntak. Blant annet så har Havforskningsinstituttet fått en dispensasjon. Og det er jo for å opprettholde norsk-russisk havforskningssamarbeid, og spesielt da fiskerisamarbeidet som startet på 50-tallet, og som på en måte utviklet seg gjennom hele den kalde krigen. Og som på en måte da det er det som ligger til grunn på en måte for den norsk-russiske fiskerikommisjonen, som da etablerer årlig sånne kvoter for hvor mye fisk som skal tas ut i Barentshavet.
Så da, Norge har jo, og dette var jo også en annen linje under den kalde krigen enn det en del andre land gjorde, men på grunn av disse felles ressursene da, og også andre felles utfordringer, spesielt i nordområdene, så har man jo på en måte holdt noen åpninger for å kunne liksom håndtere rett og slett det som man ser på som felles ressurser. Så de der reiser faktisk norske og russiske forskere sammen ut med forskningsskip på et, det de kaller for det årlige økosystemtoktet. Og det tok også, fant også sted i august i fjor og ligger da til grunn for de kvotene som nå skal fastsettes i år. Så det samarbeidet videreføres. Ja. Og så tenker jeg jo akkurat når det kommer til Russland også, så tenker jeg jo at det har jo vært noen som har tatt til orde for at spesielt når det kommer til klima og klimaendringenes påvirkning på Arktis, at man faktisk bør tenke litt da, i de samme baner som man gjorde under den kalde krigen, at det er ikke kun fiskerisamarbeidet, men også og search and rescue og noen sånne andre eksempler, men at man på en måte tenker at det kan finnes noen områder hvor man bør engasjere Russland da, selv i situasjonen i dag, nettopp fordi at klimaendringene representerer så stor utfordring i nordområdene som er delt mellom mange land. Da. Mm. Okay. Ja. Det kan du. Ja, jeg vil bare lige supplere op, fordi det her med at skabe de her forskningssamarbejder, det er jo ikke noget, man gør imellem institutioner. Det er måske starten, men det er jo meget interpersonelle relationer, det er jo meget samarbejdsrelationer, som kan gå igennem generationer, at man får sine PhD-studerende og sine postdocs og andre projektmedlemmer med. Så når et forskningsnetværk lukker en forbindelse, så dør den faktisk ud, og så tager det mange år at bygge op igen med altså først det institutionelle, og så det mere interpersonelle og den dybere forskningssamarbejde. Mm. Så derfor kan det give rigtig god mening at holde fast i nogle samarbejder, fordi at det tager måske 10 år at bygge op igen. Mm. Vi har i vårt egen forskning og det vi har samarbeidet om så langt vært veldig opptatt av det vi har snakket om i dag, om Kina og Russland, fordi det ene landet er en så ekstremt viktig kunnskapsnasjon, det andre et viktig naboland, hvor forskning og ikke minst kunnskapssamarbeid med studenter på kryss og tvers har vært veldig viktig. Vi, i vårt videre samarbeid kommer vi til å legge litt mer vekt på India og andre land som også er i vekst når det gjelder kunnskap, men er fortsatt utenfor det sikkerhetspolitiske samarbeidet. Men jeg bare tenkte for å belyse, det er et ganske annet type sånn tema, men i dag er det veldig mye debatt om Israels krig mot Hamas og situasjonen i de palestinske områdene, spesielt på Gazastripa, en veldig aktiv debatt i akademia om noen vil ha boykott eller mye sterkere reaksjoner mot Israel og også israelske universitet. Er det noe dere ser på en måte i forhold til de tematikkene vi har tatt opp, hvor det er paralleller eller liksom aktuelle problemstillinger knyttet til den veldig aktive Israel-Palestina-debatten? Nei, jeg kan jo, altså i den norske debatten i hvert fall, så synes jeg jo det er interessant. Altså der ser man jo folk som argumenterer for at det vi ser er liksom et uttrykk da, for vestlige dobbeltstandarder på en måte, at man har innført institusjonelle, eller frosset alt institusjonelt samarbeid da, med noen få unntak med Russland, mens man på en måte ikke vurderer å gjøre det samme med Israel. Så jeg tenker jo at det er sånn en interessant tendens, som man kanskje ikke kun ser på kunnskapsfeltet, da, men på mange politikkområder, hvor Vesten nå kommer under et visst press for hvordan vi håndterer ulike konflikter og utvalg, eller liksom, konsekvensene av dem. Så det er jo på en måte i hvert fall en observasjon. Og så tenker jeg jo på en måte at det noe som kanskje, vi har jo også snakket med en del Russlands forskere i Norge om nettopp dette med på en måte oppfordringen
til å fortsette forsker-forsker-samarbeidet, og sånn som jeg ser den diskusjonen i Norge i hvert fall om boykott av Israel, så er det jo hovedsakelig institusjonell boykott mange argumenterer for der også, om hvor man ønsker å opprettholde forskerkontakten. Da. Men, og det er jo noe man må liksom ta med seg videre, er jo at det er jo også veldig vanskelig uten på en måte de strukturene som vanligvis tilrettelegger for sånn type samarbeid på en måte. Og vi ser jo at forskerne at det oppstår en masse dilemmaer. En ting er sånn rent praktiske ting, altså hvordan skal man faktisk få overført penger eller møttes i noen tilfeller, eller, men også er det jo en rekke mer sånn etiske og faglige vurderinger rundt ja, hvordan sånn type samarbeid blir mottatt og sett på i det bredere forskningsmiljøet, hva skjer hvis man søker på å komme på konferanser, sånn type. Vi vet jo at, de situasjonene også preges da, av de konfliktene som vi nå har i verden i dag. Ja. Ja, altså i Danmark er det ikke noe jeg har sett en diskusjon om så mye omkring i forskningssamarbeider, der er det mer handelssamarbeider, ja. Det har handlet om. Men det er helt klart en situasjon, der setter hele vores alliance litt i spill. Ikke? Altså, hva vi tror er allieret, hva plutselig flytter seg. Det kommer nok også til å bli spennende, hva der skjer med valget i USA, og hvordan NATO utvikler seg. Det er jo alle mulige ting, der hele tiden flytter seg. Så det er ikke noe, der liksom står fast eller står stille. Og det tror jeg er sådan en ting, som man kan se i denne her situasjon. Og så altså for den danske udenrigspolitik hedder eller er ligesom fundet det her koncept af pragmatisk idealisme, hvor det er altså en lidt spændende balancering af, at hvis det er et godt samarbejde, og hvis det er noget, der gavner Danmark, så skal vi prøve at lave et godt manøvrerum for os i det. Selvfølgelig uden at gå på kompromis med de dybere liggende værdier. Men det er en meget svær opgave, som ikke bare bliver løst, men det som bliver en konstant opgave fremadrettet, og som gør, at man skal bygge helt nye kompetencer og kapaciteter op på tværs af de politiske områder. Du speilet allerede inne på det, Stine. Vi har jo naturlig nok vært veldig opptatt av Norden. Det er de nordiske landene vi har skrevet mest om akkurat i artiklene her. Men vi er jo også del av verden. Ikke minst er vi del av, selv om Norge ikke er medlem av EU, så er vi jo del av alle de aktive forsknings- og kunnskapsprogrammene. Nå er vi jo alle medlemmer av NATO. Er det noe det vil trekke fram som veldig liksom betydningsfullt innenfor EU og NATO i forhold til styring av kunnskapsrelasjoner, forskningssamarbeid? Altså, vi har jo helt konkret på Københavns Universitet vores center for kvantekommunikation er blevet et NATO-center for kvantekommunikation. Og det er jo helt klart, at man har lagt det her center ind under en sikkerhedspolitisk alliance og skabt nogle helt tydelige begrænsninger for, hvem kan komme ind og ud af det her center, og hvem er velkomne i samarbejder. Så det er jo et godt eksempel på, at de her allianceorganisationer kan definere inden for særlige områder, og der er det jo igen vigtigt det der med at finde ud af, hvad er det for nogle områder, der skal beskyttes mest imod fremmede kræfter, og hvor er det, vi konkurrerer mest på forsvarsteknologien. Og der, det synes jeg er et meget godt eksempel på, at NATO har gået ind og spillet en direkte beslutningsrolle i forhold til forskning i Danmark. Nå er EU, Tommy, som du vil trekke frem som spesielt viktig å være oppmerksom på? Ja, det har jeg litt eksempel på. Jeg tenkte bare følge opp det her med Palestina og Israel. Det her er vel den frågan, den internasjonelle frågan som berør, som tas opp mest just i dag på svenske universitetsledningers møten. Va? Og den er jo utrolig infekterad. Självklart så har du pratet om dubbelstandard.
det pratas också om varför kunde svenska lärosäten ta så tydlig ställning för Ukraina och mot Ryssland, men i det här fallet så säger man att vi är inte en politisk aktör. Mm. Och det är självklart, det är väldigt svårt att kommunicera i en sån infekterad miljö, va. Men så att jag vill inte som gå in djupare på det, men jag tänkte bara berätta att kom ihåg innan det här hände, så jag har ju varit med i ansökningar som jag har gått igenom där då man har tittat på olika fall då som ska vara i Palestina och så vidare, och så diskuterar man då säkerhetsläget, och ibland så får man höra att ja, men det ska vi inte ta hänsyn till, utan men det går inte, och det visar det nu att det är klart vi måste ta hänsyn till de frågorna. Och här har vi varit väldigt reaktiva snarare än proaktiva. Men det är just det här, återgå till det jag pratade om tidigare, att vi måste faktiskt kunna flytta diskussionerna till de här frågorna. Där vi pratar om vad är säkerhet i relation till vetenskaplig nytta och så vidare. Va? Det är det vi inte har gjort, och jag kommer ihåg också att det har varit flera forskare som för flera år sedan så sa till mig att vi vet inte om vi kan göra det här med israeliska universitet på grund av att vi vet inte hur det här kommer kopplas till olika, vad det finns för risker för dubbel användning, va? Och sådana saker. Men jag tror vi faktiskt har skjutit de där frågorna framför oss. Mm. Vilket inte har hjälpt nu, vilket syns, va? Nu när det är så pass infekterat. Eftersom vi har, men det handlar inte bara om Israel och Palestina, utan det här är frågor vi måste ändå ta upp. Va? Det kommer vara, är det inte Israel och Palestina, kommer det vara någonting annat i framtiden, och så fortsätter vi skjuta upp det. Va? Jag tänker då till det här med EU då. Forskningssäkerhet är ju någonting som nu, det har jag använt så himla många olika termer som tackling foreign interference, knowledge security, och nu är det forskningssäkerhet. Nu verkar ju forskningssäkerhet vara den termen som ska användas. Så att jag har ju arbetat även som expert för EU-kommissionen inom de här frågorna. Och det som håller på att hända just nu pratas väldigt mycket om ett level playing field, eftersom om man inte har det, så då kommer ju relationerna skifta, va, mellan de länder som har kanske lite mindre säkerhetsintressen när det kommer till utbyten och så vidare. Så att det handlar väldigt mycket nu om att förklara vad den här termen är. Ska man identifiera områden, men då måste det också lämnas ut till på något sätt EU-medlemsstaterna för att utreda vad det är då som är skyddsvärt i de här länderna. Så det är ungefär där vi är idag. Va? Men jag ser i alla fall en mycket, mycket större inriktning mot att försöka säkerställa en lägsta nivå i alla fall på vad som händer. Sen det här med NATO skulle jag vilja säga att här har vi ju, tycker jag, en för Sveriges del en ganska stor omställning. Bara för nu helt plötsligt så hamnar vi i en militär allians, och forskning generellt följer ju inte militära allianser, men det kommer att göra till större utsträckning, och det kommer att finnas mycket mer medel för dual-use-forskning. Och hur sektorn kommer ta emot det och kommer att se, hur man ser på det och vilka normer som skapas efter det, det är lite för tidigt att säga någonting kring. Men vi ser i alla fall att det går åt det hållet. Jag tror Kristina har någon vill säga, men för jag slipper till hon tänkte jag bara säga om det är någon spörsmål, för vi har tid till det från de som har dukat upp på en tidig tisdag morgon. Nu är det inte tidigt så länge då, men det är i alla fall morgon. Tack. Tack, jag heter Bente Knagenhelm och är aktiv i Miljöpartiet de Gröna. Men det var ikke det som var hovedsaken. Jeg har hørt flere si, ikke minst den danske kollegen, at det finnes ikke noen retning vekk fra forskning. Samtidig så ser vi at et samarbeid Kina-Norge, etter min mening, kan jo bringe veldig mange etiske dilemmaer. Så jeg har lyst til å spørre dere alle sammen, hvor kommer det etiske inn i disse forskningsrelasjonene? Samarbeidsrelasjonene. Jeg hørte på BBC World Service forleden dag om en kinesisk forsker som ble bakbundet, lagt utenfor sin egen dør, utestengt fra alt, skiftet lås, får ikke komme inn noe sted lenger. Ja, alt dette vet vi. Takk.
I hvert fall ta et par spørsmål, kanskje? Eller fra et par, og så svare. Ja. Ja. Takk så mye, Bjarte Bjørsvik, Internasjonalt utvalg, Miljøpartiet. Israel-Palestina. Nå har det sånn at juridisk fakultet ved Universitetet i Bergen har avsluttet samarbeidet med Tel Aviv, begrunnet med at universitetet der støtter den militære operasjonen, eller krigen, rett og slett, i Gaza. Og så har motargumentet vært at ja, men hvis vi skulle avslutte lignende med alle autoritære stater, så ville det ikke være så mye igjen. Sant? Og 2/3 av verdens befolkning nå, sånn røftlig, lever under autoritære regimer. Så jeg ser jo helt klart dilemmaet, og jeg bare sånn, får en sånn liksom pick and choose, og vi skal være litt bevisst i valget. Men hva vil dere si da, tilbake til det med Russland? Hva har vi tapt med å avslutte i stor grad samarbeidet? Det er det ene. Og det andre er, opplever dere og de tilbakemeldingene vi får fra forskerne, at vi har en positiv innflytelse, ta nå India nå, som blir mer, stadig mer hindunasjonalistisk, eller i Kina, har på den positive siden her, det er noe effekt med samarbeidet. Er det en innflytelsekanal inn der, sånn som dere ser det? Takk for det. Skal vi ta ett til? Eller et, ja. Jeg har skrevet ned hva spørsmålet er, altså. Så det skal jeg slippe å... Jeg skal påminne dere. Jeg er opptatt av elefanten i rommet, som da stadig er tabuisert å se. Og altså, vi har en kultur, og alle andre har kulturer, og så har vi i Norge en kultur på å ikke se at andre har en kultur som er annerledes enn oss. Det er rasisme å tro at noen ikke tenker norsk. Og den store forskjellen, den store skillen i verden, altså det er masse kolossale skiller, men ett av de helt store er mellom klansamfunn og nasjonsbygde samfunn. Og med klansamfunnet så er det jo også mafiaoppbyggingen og sånn, og vi får ikke lov å se det, og alle nikker pent og lar være å se det. Og jeg synes den ytterlige karikaturen var det som skjedde i Nord-Norge, hvor en spansktalende eller portugisisktalende brasilianer med kjempeaksang, som umulig kan være født og oppvokst i Brasil, får innpass i forskning, og som viser seg å være en russisk etterretningsagent. Altså, det er bare en sånn... Og så sier en av disse forskerne da, vi er ikke undervist i, vi har ikke utdannelse på å oppdage sånt. Altså, så det er noe med, men vi har en felles konsensus. Du er en fin forsker. Hvis du absolutt ikke ser noe, hvis du ikke legger merke til noe som helst, og aldri tar personlig ansvar utover å være lydig i at du ikke skal se. Og der mener jeg vi må sette inn en sånn, mental... altså, en kulturforskjell. Nå har det kommet ut en bok for første gang om æresrelatert... Det må være litt kort. Du må ha et spørsmål. Hvis det, ja. Da tror jeg vi tar spørsmålene. Jeg snapper opp i hvert fall tre tydelige. Det ene er, hvor ligger de etiske dilemmaene? Litt eksplisitt Kina, eventuelt også andre land. Hva taper vi av å ikke ha den type samarbeid som vi kunne ha før med Russland? Og har vi noen positiv eller noen form for påvirkning liksom fra oss til de landene eller de miljøene vi samarbeider med? Ja, altså, det er et meget godt spørsmål med de etiske dilemmaer, for det er jo det, man står i, når man laver forskningssamarbejder alle steder, og i det hele taget laver forskning. Så det er jo vigtigt, at man taler om det hele tiden. Og det tænker jeg, det er det vigtigste for mig, når jeg arbejder med Sino-Danish Center i Kina, at vi har et rum, hvor at alle forskere under social science kan tage det frem. Og hvor, når vi underviser, ikke er begrænset af forskellige politiske interesser i, hvad må blive sagt og ikke blive sagt i rummet. Hvad må der blive skrevet specialer om, master thesis og PhD'er. Så på den måde, så er det jo en svær, men vigtig diskussion at have hele tiden.
Og jeg tenker også at, at det at der er de her samarbejder og, og at der også er helt sådan vejleder hold fra både Kina og Danmark også er med til at, at flytte på begge sider, hvad, hvad er de her etiske områder, hvor er vi forskellige, og også altså, kulturelt, altså hvor, altså det ved jeg ikke, hvordan det er i Norge, men, men i Danmark har vi sådan lidt en fornemmelse af, at vi er lidt bedre end alle andre, og, og det finder man jo så ud af, når man kommer ud i verden, at der, det synes jeg, andre også, de er. Så det her med ligesom at, at hele tiden have den her selvrefleksion omkring det. Men når man kigger på noget af de vidensoverførsler, der sker, især inden for det grønne område, kan vi jo også se, at det har en kæmpe positiv effekt på, på det kinesiske system, som jo er verdens største emitter af, af CO2, blandt andet fordi de producerer alle de ting, vi bruger. Altså, så der er jo også sådan en, de her kæder, der er forbundet produktionsmæssigt, og selvfølgelig skal der også følge teknologi med i forhold til miljøteknologi og måder at organisere den grønne omstilling. Men, men der skal stadigvæk være rum for det her diskussion af etiske dilemmaer. Så det, det er noget, vi hele tiden arbejder med, men, men det er ikke, man kan ikke sige, synes jeg, som en, der har samarbejdet med, med kinesiske forskere i mange år, at, at, at mit etiske er det rigtige, og deres er forkert. Men vi bliver nødt til at have et rum for at snakke om det. Jag tycker era frågor var lite på samma linje där. Jag tänker, det var ungefär där jag började, den 2018, sa att det finns andra frågeställningar än de vetenskapliga. Och tanken var ju här egentligen att ge förutsättningar för att kunna ha de här diskussionerna. Eftersom vi vet att det har varit ett problem. Det är inte enbart etiska frågeställningar, utan det handlar om mänskliga rättigheter och individuella rättigheter i länder som, jag vill säga, majoriteten av världens länder har inte samma normer som vi har här i Norden. Vi pratar kanske om 200 miljoner människor i världen som ser saker på samma sätt som oss. Resten gör inte det, va? Och valet här är inte om vi ska samarbeta med de här övriga 7 miljarderna eller inte, utan hur gör vi det, va? Och förutsättningar för det måste jag kunna ha de här diskussionerna. Istället för att man hamnar i den här situationen där Bergen helt plötsligt tar ett beslut och man vet inte om det har varit grundat på någonting som hänt tidigare eller om det nu är det som händer idag, va? Men det som jag nämnde också tidigare, just att det var ju forskare som sa till mig att vi behöver ta den här diskussionen. Det var ju flera år sedan de sa till mig att vi vet inte om vi kan arbeta med de här israeliska universiteten, men vi har inte haft den diskussionen. Och det är klart vi vet om de här etiska dilemmana och ska vi säga lägre kraven på mänskliga individuella rättigheter i de här länderna. Självklart. Men valet är inte om vi bara ska avsluta det. Det kan vi inte göra, det går inte. Jag har ingen mandat för att avsluta de här samarbetena. Utan det jag kan göra är att försöka sätta förutsättningar för att kunna ha de här diskussionerna. Egentligen det som jag har pratat om idag är ju att lägga fokuset på de frågorna istället för att sätta den antingen här att vi kommer förlora eller att vi har de bästa värderingarna och vi måste vara bäst. Det finns inget annat sätt, vi måste vara hegemonen. Eller att ja, men allt är bra, vi ska bara samarbeta, det är kumbaya, va? Utan nej, det är någonsin så här, mellan vi måste ha diskussionen. Har vi inte det, då kommer vi aldrig kunna komma in och komma vidare med de här samarbetena. Vad tar vi på att inte kunna ha i hvert fall institutionella samarbete med Russland? Jeg tenker jo at, og det her det blir jo, er jo litt komplisert, fordi vi har jo snakket om det flere ganger, og Stine har jo også nevnt at det er jo forskerne som samarbeider ofte enda mer enn institusjonene. Så jeg tror likevel kanskje det første vi taper er jo fort de nettverkene som Stine var inne på i sted, som det tar lang tid å bygge opp, og som på en måte ofte, hvor man bygger stein på stein da, over en lang periode og utvikler en tillit og blir person, at rett og slett det er enkeltpersoner og grupper av mennesker som blir godt kjent med hverandre og som gjennom det på en måte utvikler samarbeidet også for institusjonene, og at det ofte er sånne type samarbeid som ligger til grunn for det som så blir løftet mer mot det institusjonelle også, at det egentlig er ganske mye bottom-up i denne sektoren sånn sett. Så jeg tror jo at det vi mister er jo på en måte kontakter og nettverk i Russland.
vi mister gjennom det kanskje også innsikt i og kunnskap om Russland, som jeg tenker fortsatt er viktig for Norge å ha. Altså det å prøve å vite mest mulig om hva som foregår i Russland i dag. Og det er jo noe som, altså, vi har jo nettopp hatt en utlysning i Forskningsrådet hvor det også har vært begrunnelsen for å lyse ut nye forskningsmidler på Russland i Norge, men hvor man jo da ikke kan samarbeide med russiske institusjoner på grunn av denne frysen. Så jeg tenker jo på en måte at vi ser et uforutsigbart Russland i dag, men det vil nok også bli mer uforutsigbart for oss, fordi at vi har mindre kjennskap da, til det som foregår inne i Russland, gjennom at vi har mindre kontakt, rett og slett, og færre kontaktpunkter. Og det er jo et dilemma, rett og slett, på en måte, hva skal man, på hvilke områder bør vi kanskje holde mer åpent for å også få den informasjonen som vi trenger for å gjøre gode valg i årene fremover, da. Jeg vet ikke, Hans, om det er noe du vil legge til. Jo, selvfølgelig også mister man jo på en måte da, når man mister nettverk og sånn, så mister man jo også en slags kontakt med de delene av russisk akademi. Så akademi er jo ofte ikke den mest regimetro. Det kan det jo selvfølgelig være, men ofte er det jo også folk der som er veldig kritiske til regimet, så man mister jo også en mulighet til å støtte de kollegaene som faktisk arbeider mot krigen og mot regimet, da. Vi blir dessverre nødt til å begynne å avrunde, så jeg bare tenkte å si avslutningsvis at vi forsker videre. De temaene vi har tatt opp i dag, de er vi del av, og verden er dessverre skrudd inn mot større rivalisering og konflikter og større fokus på sikkerhet, og det lever vi, og det tenker jeg også i forhold til de spørsmålene dere har stilt, at vi er også opptatt av å både snakke om hvordan ting endrer seg, men også demonstrere og være med og vise også hvordan ansvarlig samarbeid, om det er kinesiske eller indiske eller andre land fra andre partnere som er med, hvordan vi tar også, er det ansvaret bevisst. Og det er, om det er politikere eller kritiske journalister eller andre som ønsker å stille kritiske spørsmål, så er de alltid velkommen, for vi tar debatten videre. Så fortsett med det, så følg oss videre, og takk til Stine, Tommy og Kristin som var med oss i dag, til forlaget og tidsskriftet, og ikke minst til dere som tilbrakte morgenen sammen med oss, om det er her i rommet eller der ute i det store. Ha en fin dag.